Nå det viktigste du kan gjøre for å få en lavere strømregning og klimafotavtrykket å få en mer oversikt og kontroll og installere et energioptimaliseringssystem. Prisen på strøm i stadig endring, og fremover så vil vi nok se enda større variasjoner gjennom døgnet. Så det lønner seg å vite når du skal bruke energi, hvor hen du skal bruke den, hvor mye du skal bruke av energien. Da unngår du at strømregningen din skyter i været, og det det som kalles på god energiledelse. Strømregningen din består av to ting, strømforbruk og nettleie. Nettleia påvirkes blant annet av effekttopper. En effekttopp når bedriften bruker mye strøm samtidig, og det lurt å unngå dette fordi det påvirker prisen på nettleien. Hvis du klarer å unngå disse effekttoppene, så kan bedriften din spare mye penger. Jeg bruker dette verktøyet for å måle og visualisere strømforbruket i en bedrift. I tillegg gir verktøyet god oversikt over energiforbruket, slik at det mye lettere å iverksette tiltak som reduserer energibruken. Systemet her skybasert og gir deg tilgang fra både mobil og PC. På den måten så får du alltid oversikt hvor du så jeg kaller det for en digital vaktmester.